Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen. Kjære konfirmanter, jeg skal nå begynne å snakke om, i tre videoer, om sakramentene. Da begynner vi med det første, med dåpen, og som er konfirmasjonen. Da sier katekismen om sakramentene. Skal jeg lese en kort tekst. Hvordan skjer den kristne innvielsen? Den skjer gjennom de sakramenter som legger grunnvollen for det kristne livet. Ved dåpen blir de troende gjenfødt. Gjennom konfirmasjonen blir de styrket. Og gjennom eukaristien, kommunionen, blir de næret. Og vi skal snakke om disse to første sakramentene, altså dåpen og konfirmasjonen. Vi kan bare døpes én gang, og vi kan bare konfirmeres én gang. For dette merker oss for resten av livet. Det sier også katekismen. De døpte hører for alltid Kristus til. De er blitt beseglet med Kristi uutslettelige, åndelige merke, karakter. Dåpen er på mange måter det viktigste som skjer i en kristens liv. Om man spør en biskop, og kanskje også paven til og med, hva det viktigste er det som har skjedd i ditt liv? Og burbiskapen sier jo, det var dåpen, det første sakramentet som gjorde meg til et Guds barn. Jeg har som katolsk prest hatt mange hundre dåp, det er kanskje nesten 600, tror jeg. Så jeg har også god erfaring med å møte dåpsfamilie og ha dåp. Vanligvis når jeg har dåp, så tar jeg utgangspunkt i det vi bruker når vi har dåp, det er nemlig vannet. Vi må ha vann. Så må presten si følgende ord, for eksempel Maria, hvis det er navnet, så sier han: Maria, jeg døper deg i Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Og tømmer vann over hodet til den som døpes. Det er hvert av disse ordene, altså tre ganger. Og så kan vi, når vi ser på hverandre, så kan vi lære hva som da skjer i dåpen. Hva bruker vi vann til? Jo, vi vasker oss i vann. Og vi drikker vann. Vi vasker oss, da blir vi rene. Og det samme skjer i dåpen. Vi renses. Det er tydeligst når en voksen eller ungdom blir døpt, som har gjort synder. Alle disse blir slettet helt ut. De blir vasket helt bort når man blir døpt. Man tar også på seg en hvit kjole eller kappe når man døpes, for å vise at man har blitt renset i dåpen. Man kan jo døpes noe som helst på, i livet etter at man er født, før man dør, men bare en gang. Er man døpt som barn, jeg var 6 uker da jeg ble døpt, så kan man ikke døpes på nytt. Men man kan gjerne døpes når man er både 50 og 60 år og 70 år gammel også, hvis det ikke har skjedd før. Og det andre, vi drikker vann for å få liv. Uten at vi får vann, så kan vi ikke leve. Og da blir også liv. Vi blir født på ny, vi blir Guds barn. Den hellige dåp. Vi blir renset og blir Guds barn i dåpen. I Det nye testamentet er det noen bibeltekster som forteller om dåpen ganske tydelig. Det første er på selve pinsedagen. Da ble Den hellige ånd gitt til de første kristne, de apostlene, og de som var med dem. Og da ble det døpt 3000 mennesker denne første dagen. Kirkens fødselsdag kaller vi den ofte. Og så står det også et par kapitler senere i Apostlenes gjerninger at det ble døpt 5000 mennesker. Og så skjer det en ting også som knytter til neste sakrament, konfirmasjonen. En av diakonene som var blitt innviet, han som het Philip, han reiste litt nordover til Samaria. Og der forkynte han evangeliet for folkene der, og de tok imot evangeliet. Og så døpte diakonen Philip, han døpte dem. Men de mottok ikke Den hellige ånd. Og lurte på hvorfor han reiste tilbake til Jerusalem, fortalte apostlene, og så reiste apostlene Peter og Johannes ned til Samaria. Og de la hendene på de som hadde blitt døpt tidligere av Philip, og da mottok de ned Den hellige ånd. Det står i det 8. kapittelet i apostlenes gjerninger om den hendelsen, og det er det som er utgangspunktet for konfirmasjonen. Ja, biskopene er vanligvis, de som er apostlenes etterfølgere, de legger hendene på og
de salver de som tidligere er blitt døpt. De skal motta den hellige ånd fullt ut. Nå forbereder dere jo til konfirmasjonen, og dere er døpt. Noen kanskje skal døpes rett før de konfirmeres. Og i konfirmasjonen da kan vi lese om hva som skjer i konfirmasjonen. Det mest sentrale der er salvingen med hellig krisma, olje blandet med balsam som er velsignet av biskopen. Den som forretter legger hånden på den døpte og uttaler de sakramentale ordene som hører til denne ritusen. Pannen blir salvet med ordene «Ta imot Guds gave, den hellige ånds innseil». Så konfirmasjonen gir oss da en styrking av den hellige ånd. Dåpen gir oss det evige liv. Vi blir født på ny og blir Guds barn. Og i konfirmasjonen da styrkes vi og blir på en måte voksne kristne, og vi får den hellige ånd fullt ut. Vi vil oppfordre dere nå til å huske noe som jeg sa tidlig i denne korte videoen, om de tre sakramentene som danner grunnlaget for det kristne liv. I dåpen blir de troende gjenfødt. Gjennom konfirmasjonen blir de styrket, og gjennom kommunionen blir de næret. Vi skal høre mer om kommunionen, eukaristien, om ikke lenge. Men at vi blir gjenfødt i dåpen, styrket i konfirmasjonen, og vi blir næret ved kommunionen. Prøv å huske disse tingene og lære dem utenat. Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen.